Hej och välkommen till en ny episode av Kanske vi genomförar. Och vi ska genomföra ting höger och vänster. Höger och vänster. Så det här inte. Jag klart ju jag tar lieg den här gången. Jag tog li. Det blir li. Lei? Lei. Eller li. Jag har lyst att kalla han li för att det det känns riktigt. men jag tror kanske han egentligen heter Lei. Men sånn som Lei, han basically Jackie Chan, ikke det? Han Jackie Chan. Ja, altså, han det jo en blåkopi. Ja, eller? Han modellert etter Jackie Chan. Han faktisk det? Nei, det vet jeg ikke. Men jeg liksom, se på han. Jeg mener, se på det fjeset. Ja. Her up! Uten å... og så, du vet, Jackie Chan, han sier alltid ting som... Pan! Hei! Ja, og så han er veldig kjent for de sitatene. Ja. Ja. Pan Jackie Chan. Jackie Chan. Hoi, Jackie Chan, for en stor mann sier det. For en stor mann. Han sier så masse bra. Det er det kommer til å stå på gravtegnet, altså. Hoi! Hoi! Bare, ikke legg deg. Ok, dette er problemet med Li. Du prøver å gjøre en mo, han legger seg. Ok, Li, super amazing attack. Ok. Det kunne ikke vært bedre time. Ok, Li, super amazing attack. Ok. Li, bruk hodet! Åh, nå er vi tilbake til Nina. Nå, ok, jeg har lyst til å få til dette kule trikset hvor du... Au! Legger den ned på bakken og blir slått. Åh, oh, ok. Åh, nå er vi Stinging Dragon der! Stinging Dragon? Stinging Dragon Stance! Åh, oh, shit, man. Åh. Oh. Poking Badger. Hello, baby, you want me to give head? Here you go. Here you go. Boom! I gave you head. Wow. Ok, det som kult med... Ok, så vi har nå en Gunjack, så nå han med i mixen. Han synes jeg helt ærlig en av de kuleste karakterene i hele spillet. Ikke å spille, men å se på. Og Gunjack super OP, faktisk. Han har en move som bare å skyte. Det sånn, dette en slåss... Dette en martial arts tournament. Og så kjenner en robot og begynner å skyte folk, og vet du hva? Det er helt ok. Det er ingen som bare... Vent, du kan ikke gjøre det. Det der er imot reglene, du kan ikke ta med deg våpen. Hva til en... Liksom. Og hva, er det en robot? Er det, hva er reglene her? Er det noen vi kan ringe og klage til? Hvordan funker noe av dette? Ok, så Li er egentlig dritkul, fordi at hvis du vet hva du skal trykke på, så kan han gå i forskjellige stances. Ja. Så han har mad mange moves, egentlig, fordi i forskjellige stances så gjør han forskjellige ting. Men hvis jeg bare... Åja, han kjører den moven. Kan jeg spørre deg med en ting som du kanskje vet? Fordi du er jo sånn Tekken 3 ekspert, har du skjønt. Tekken Ball. Ja. Hvordan får du det i Tekken 3? Jeg har... Det kan ikke være vanskelig, for jeg hadde det. Eller jeg hadde unlocket det. Og jeg brukte for eksempel dritlang tid på å finne ut hvordan man unlocket Dr. B. Fordi da må du runde spillet i sånn... force mode ting. Ja, stemmer. Det er liksom story moden. Ja, story mode. Den andre story moden. Ja. Ok. Hvor du står mot ninjas, og så finner du kylling, og så sier han chicken! Hver gang du plukker opp en kylling. Å, herregud, det har jeg glemt. Stemmer det. Det er jo dritkult. Men er det i Tekken 3, altså? Ja. Fordi jeg husker det som en Tekken 4-greie, men da er det jo helt feil det. Ja, fordi Tekken Ball husker jeg sykt godt. Da hadde jeg alltid en fast karakter. Hvem da? King. King, ja. King var så jævlig. Jeg husker at... wow! Ja, kult. Og så boom, bruker hodet. Head, baby. Jeg har ikke bare... What? Ah! Og Gon, det er den siste karakteren du får i spillet. Er det ikke det? På arcade. På arcade, ja. Men jeg leste faktisk i går en artig ting. Du kan få Gon på en enklere måte. Kan du? Ja. Hvis du går inn i Tekken Ball mode når du får den, og så, jeg husker ikke hva det var, men du velger en spesiell karakter. På Ball mode? Ja. Og da slåss du mot Gon.
Og hvis du slår Gon i den første kampen du slåss mot den, så får du den. Kanskje det sånn man unlocker den. Jeg tror ikke det sånn du egentlig skal få den. Fordi det altså, det en sånn, det en straightforward måte å få Gon på. Som jeg tror det å slå spillet på en viss tid eller et eller annet sånn greier det. Men det var en enkel måte å få den på. Det leste jeg godt. Åh, what the fuck! Oi, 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 oi. Nå vet han, nå vet Ogre, åh, faen, dere får se på de moves. Ja, det er bra. Vi fikk aldri prøvd det. Nei, dessverre. Det var panther, snake, dragon. Og et kran. Hæ? Det var et crane. Det var et crane, ja. Et kran. Det er masse dyr, og så bare et kran. Så jeg pleier alltid å runde spillet som Lee, fordi jeg synes dine videoene er så jævlig kul. Nei, jeg vil ikke. Han fanger masse snøballer, se nå. Han bare fanger masse snøballer. Vet du hva, det er sånn jeg tolker det i hvert fall, når jeg var liten. Han gjør jo ikke det! Han gjør ikke det! Han fanger ikke snøballer. Se nå, herregud. Jeg har alltid, ok, som 9-åring, så trodde jeg at han fanget snøballer opp i luften så fort at han klarte å lage en snømann, nei, snøball, i handa, og la den opp på den tingen. Og det dummeste, for nå ser jeg at det er ikke det han gjør i det hele tatt. Det er jo ikke det. Det er jo sånn martial arts-greie, ja. Ikke det? Jeg vet ikke hva det er for noe. Og det dummeste, jeg har brukt så lang tid på å prøve å gjøre det samme. Gjorde du det? Ja! Jeg får bare hva noe som driver med. Jeg bare skal lage en snøball, men ikke av å ta snøen fra bakken, av å samle snøfnygg som dette fra. Men det er så rart det der, hvordan spill fikk deg til å gjøre så mye dumt når du var liten. Det er akkurat samme her. Jeg husker at jeg ble superfascinert av, hva var det? Det var i hvert fall i en film eller et spill, så var det en dude som slo ut et lys med luft. Og det husker jeg klarte. Jeg øvde meg sånn dritlenge og brant sikkert hele armen min av at jeg klarte det. Men jeg klarte det til slutt, da klarte jeg faen meg å slå ut lyset. Det gjorde jeg. Skal vi kjøre på meg en tid? Det kommer masse tid av igjen. Jeg tenker at vi kan ta det i neste episode av kanskje vi... Vi gjennomfører? Ja, nettopp. Jeg tror vi kan gjøre det. Skal vel, da må vi gi dere en secret. Vi kommer til å gjennomføre. Shit. Spoiler alert! Spoiler. Og boom. Tusen hjertelig takk for at du så på denne episoden av Kanskje jeg gjennomfører. Hvis du likte det du så, så kan du jo gjerne abonnere på kanalen. Det blir jeg veldig glad. Og så kan du også sjekke ut den nyeste videoen jeg har på kanalen. Og i tillegg, så kan du også sjekke ut spilllista som den videoen her tilhører. For mer goodness, if you know what I mean.